jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Hei alle sammen, velkommen til 13. desember, tror jeg det er. Ja, i dag er det Santa Lucia, noe jeg ikke fikk med meg før jeg kom på skolen og folk gikk rundt med lussekatter og eller kaker eller hva det er for noe. Nå skal jeg til venninna mi, Sofie, og vi skal filme sammen med de andre jentene. Håret mitt er helt fucka i huvudet sitt. Det får bare gå, så ja, følg med! Nå er vi hos Sofie. Det er langt, altså. Å, vloggmis! Oi, vloggmis! Og vi har nettopp filmet en veldig spennende video, som jeg tror dere liker veldig godt. Det er lat. Det syns ikke i videoen, da. Det syns jo i videoen, da. Hva er det da, jo? Se på den fargen på skjønnen. Åh, vet du, jeg skal kjøpe den lyset. Jeg tror det blir veldig bra hvis jeg får det til som... Se, nå er det bare blant meg mens vi spiller den. Ja. Det er en tease. Du var varm. Hun brant seg på fingeren. Ja, nei, jeg bare er veldig varm. Er det varmt her, eller? Det er liksom litt mer... Og så sa jeg at du er så mye, eller hva det er for noe? Oi, så søtt! Nå har jeg nettopp fått en julegave av Junkyard. Altså, tusen takk! Ikke noe sponset greier, bare en julegave som jeg setter veldig stor pris på. Så nå er jeg hjemme fra Sofie, og nå driver jeg og laster opp en video for tredje gang, fordi den har vært på godkjenning to ganger, og... Og jeg har egentlig spist en halv pizza, men jeg er fortsatt sulten. Struggles. Nei, men var du her? Oi. Vi har fått ny stekom. Look at this. Jeg bare gjør sånn. Det blir mer og mer. Ja, hva skal du da? Det er en av tingene jeg fikk, den tightsen her. Så står det sånne kinesiske greier der, og... Hva myk er det, ikke? Nå så har jeg kommet meg opp på rommet og satt på plass kamerautstyret mitt, pakket det ut. Det er det jævligste jeg vet om, for det tar litt tid. Men det var veldig bra å filme i dag, og jeg tror videoen kommer til å bli kjempe... Bra, så det gleder jeg meg veldig til. Nå på søndag, nei på lørdag, så skal jeg til Oslo igjen. Da skal jeg med farmor kjøpe julegaver, så det blir koselig, og da får jeg nok vlogga en del. Og så på fredag skal jeg bursdag til venninna mi. I morgen så skal jeg på teorikurs, sånn risikokurs med bil. Bil, liksom. Opplæring, bilopplæring. Og så på torsdag skal jeg på glattkjøring, så jeg tror ikke jeg får filme noen ting den dagen der. Jeg får ikke filme på glattkjøring, ja. Og det er egentlig dagen. Så nå tenkte jeg å ta i lilla shampoo. Jeg gidder ikke å filme det igjen, fordi det har jeg gjort veldig mange ganger. Og dere kan heller gå og se tilbake på kanalen min, for der står det i thumbnailen og i teksten at jeg har lilla shampoo i håret. Så der forklarer jeg litt detaljert, men jeg kan si at den jeg bruker er fra Fudge, og jeg liker den veldig godt. Så skal jeg ta i den, og så skal jeg se på Linus' sving igjen, og fikse litt videogreier. Og så er det vel egentlig natt da. Nå har jeg tatt i lilla shampoo, og hendene mine blir lilla hver gang. Og jeg, den her, til så mange som spør hvor den her er hettet herfra. Det er sånn at du stjeler med deg fra hotell. Det ligger alltid sånn her på hotellrom, sånn cirka. Så det er bare å tersje med seg når man er på hotell. Hva mer skal jeg si for noen ting? Jeg skal titte her på Linus og synge. Jeg føler at alle vlogger i vloggen min blir liksom så kjedelig utenom når jeg skal noe. Det er jo litt gøy å følge med hva jeg gjør i løpet av den. Det kan være noe kjenne... Noe kjenne? Noe gøy som spør? Noe gøy som skjer? Ja, jeg tenker at det er positivt det. Så... Nå har jeg snakket med Andreas, min kjæreste, og fjernet sminka og sånn, og det var så deilig å ta sminka, selv om jeg ikke har brukt sminke, så å si hele... Det er veldig sjeldent jeg gidder å sminke meg på skolen, men samtidig de gangene jeg gjør det, så føler jeg meg veldig bra, fordi da har jeg brukt tid på å liksom våkne og fikse meg, da føler jeg at dagen går mye bedre enn jeg faktisk har prøvd å få den bra. Jeg vet ikke, men jeg forbinder det med å stå opp og sminke seg og fikse seg og gjøre seg fin, som at dagen blir bedre, for da har jeg gjort en innsats i stedet for å daffe.
Det er meg. Jeg går med masse uten sminke, jeg føler meg kjempebra uten sminke, det er ikke det, men liksom når jeg gjør en innsats så føler jeg meg bedre. Og i dag så hadde jeg i lilla shampoo med over en time. Nå så, det er helt sinnssykt. Vi er nå 4 unna 59.400, og vi er så nærme 60.000. Og jeg må bare si, det er ikke fordi jeg er utaknemmelig eller noe sånt, fordi jeg gleder meg til 60 og ikke kanskje til 61 eller 59. Jeg gleder meg til hvert eneste tall som kommer inn. Det er jo litt mer spesielt med et rundt tall, og liksom når du går fra 5 til 6. Nå skal jeg hente meg litt tunfisk, og så skal jeg legge meg og se på julesvingen, eller Grease Not Me, akkurat sammen med Anna. Nå er klokka godt over 11, og jeg sitter her med pus, og ser på Grease Anatomy. Jeg tenker at jeg avslutter vlogg eller dagen her, og så ses vi i morgen. Dette har vært en ganske kjedelig dag, synes jeg. Jeg vet ikke om i morgen blir bedre, men dette er hvertfall sånn livet mitt er. Det er dritkjedelig, og det kan være dritgøy. Så jeg er glad jeg får dele det med dere, og jeg er så glad at jeg får så bra respons for det, så tusen hjertelig takk. Så vi ses som sagt i morgen, 14. desember. Jesus, the time flies, altså. Bye. Hei alle sammen. Vent, jeg skal bare skru på litt lys. Nå er klokka dessverre rundt 6. Og det er rett og slett fordi at i dag har jeg vært på skolen, og så har jeg vært i Tønsberg på bilteorikurs. Så jeg har ikke fått filmet, og jeg hadde tenkt å ta med kamera, men selvfølgelig det er kjempestressende. Jeg prioriterer jo selvfølgelig å rekke skolen framfor å ta med et kamera. Så jeg håper jeg skjønner det, men jeg er veldig, veldig, veldig lei meg. Fordi jeg hadde veldig lyst til å ta med kamera, fordi jeg var litt i Tønsberg først, og var med Synne og spiste deilig lunsj og litt sånn der. Men det er ikke noe jeg kan gjøre noe med nå, men jeg kan i hvert fall gi dere en liten innkjøpsvideo for hva jeg har kjøpt i dag. For jeg har faktisk kjøpt litt, kan jeg. Vi kan starte med denne fulle posen fra Plattkampaniet. Jeg var på Tiger, og til dere som ikke vet det, så er det en butikk som de har veldig mange billige saker, men den butikken har så å si alt. Dritkult. Så jeg kjøpte julekuler. De her er bare sånn rød, lilla-ish farge, og jeg vet ikke, jeg bare har dritkjedelige farger på det juletreet jeg har, som dere kanskje ser her. Jeg trengte egentlig ikke, men jeg hadde lyst på, så jeg kjøpte de her. Jeg tror jeg kostet 10 kroner. Så kjøpte jeg flere julekuler, og det her er bare en 4-pack med sånne her. Det ser ut som at det er sånn snø, et eller annet på dem. Og den her tror jeg kostet 20 eller 15 kroner. Og så den siste tingen jeg kjøpte, jeg bare, fy faen, den må jeg ha, unnskyld. Ja, det er, se på den. Det er en julekule med en katt. Jeg måtte selvfølgelig ha den, og den kostet sikkert 10 kroner. Ja, det her kostet til sammen 40 kroner. Og som dere ser så er den julekule her noe som jeg måtte ha i livet mitt. Det er ikke sånn at jeg greier å gå forbi, fordi jeg er et kattemenneske som bare F. Og så var jeg innom, har jeg noe mer å gjøre? Nei, så var jeg innom Platekompaniet. Og jeg kjøpte jul i Svingen for 2 uker siden, og den kom i posten denne uka her. Så jeg måtte bare kjøpe jul på Månetoppen. Nå som den var i butikken. Og jeg bare, så Synne kjøpte jul i Svingen og jul på Månetoppen. Og nå mangler jeg bare jul i Blåfjell. Jeg har aldri sett Amalies jul. Ironisk nok så burde jeg kanskje gjøre det. Men ja, så jeg måtte selvfølgelig ha Månetoppen. Jeg blir så sinnssykt glad, for nå kan jeg ha den her til dagen den ble ødelagt, eller dagen jeg mister den, eller whatever. Siste tingen jeg kjøpte var fra Big Book. Jeg hadde egentlig planer om å kjøpe det her på Kubus, eller ja, noe sånn. Men siden så mange har de fra Kubus, så tenkte jeg at jeg kunne ta en fra Big Book. Jeg har ikke sett så mange ha den her. Jeg er ikke så fornøyd med stoffet på den, men det er i hvert fall en julepysj, som er sånn bompis da. Så jeg ønsker meg sånn veldig lenge, og jeg synes de på Kubus er veldig fine. Men de på Kubus synes jeg er for mye hvitt i forhold til rødt. Og jeg forbinder jula veldig mye rødt og hvitt, men denne var veldig rød da i forhold. Den her kjøpte jeg på Platekompaniet, hvis ikke jeg sa det, og den kostet 299. Eller 199, jeg husker ikke. Og Synne, venninna mi, kjøpte lik. Så ja. Men jeg tror kanskje den her er veldig liten i størrelsen, så jeg vet ikke helt hvordan jeg kommer til å føle meg i den. Men vi bytter nå, og så det er egentlig det jeg har kjøpt i dag. Så nå så skal jeg spise, og så skal jeg pynte juletreet, og rydde litt på rommet, og så skal jeg faktisk redigere en video. I dag så postet jeg Sims-videoen min, og jeg er så fornøyd med responsen, så tusen hjertelig takk! Da tenker jeg vi kjører på og tar på spysen. Så sånn her ser denne ut. Den er dritstram. Nei. Jeg kommer ikke til å være noe komfortabel med å gå rundt denne her. Det føles som at jeg går i stilong som går opp
i rumpa og... Jeg ville ikke anbefalt den her fra Big Book. Nei, jeg kommer nok til å kjøpe den på H&M uansett. Eller Kubis eller hva det er for noe. Hei, nå er klokka... Klokka er rundt 9. Nå har det ikke vært noen bra dag heller. Dritt som har skjedd. Og jeg har ikke tenkt å sitte og forklare hva som har skjedd, men... Normal fucking stuff. Og så tenkte jeg i hvert fall å ta en ansiktsmaske for å prøve å få opp... humøret litt. Da skal jeg bruke Masquerade sin og Nighter. Her er det liksom å katta meg. Da skal jeg putte den på ansiktet, og den er veldig fuktighetsgivende, for det er et serum. Så tenkte jeg å se på Linus og Svingen.